Ja, altså dette er ikke bare varsler om kommende ekstremvær, men også hvordan vi kan faktisk utnytte muligheter som ligger i å vite noe om været fremover i tid. Så bare først litt, nå blir det jo litt sånn katastrofestemning her da, for nå viser jeg jo også, som Steven her, til rapporter som viser den økende faren av ekstremvær. Ikke nødvendigvis økende, men i dette tilfellet her så er det World Economic Forum som hvert år gir ut en rapport om det globale risikobildet. Og de regner altså da ekstremvær og mislykket klimaomstilling som de to mest sannsynlige globale risikoene, av alle risikoer, inkludert masseødeleggelsesvåpen og sånne ting. Og de mener også at de risikoene med størst konsekvens, det er da mislykket klimaomstilling, og på andre plass her masseødeleggelsesvåpen. Så dette er veldig viktig på veldig mange måter for hele verden. Steven har jo gitt en god innføring her i hva vi kaller ekstremvær i Norge. Det kan være ting som flom. Vi ser et bilde her for etter en ekstrem flom. Det kan være ekstremvær, altså stormer. Mange husker sikkert stormen Nina, som gjorde stor skade her på Vestlandet og andre steder. Og det kan være til og med tørke, og dette er jo noe nytt som vi faktisk oppdaget i 2018 at kunne være et problem i Norge. Da mener man at den tørken vi så da, det var den verste tørken siden 1947, og kom egentlig veldig overraskende på, i hvert fall meg som er klimaforsker, og jeg vet at den kom overraskende på mange innenfor landbruket også. Så til og med tørke er nå da et mulig problemstilling i Norge. Men det vi, de spørsmålene som vi stiller oss på Bjerknessenteret mer og mer, det er at hvordan vi kan gjøre oss mindre eksponert. Og det må jo selvfølgelig være ved å vite om sånne ting på forhånd. Hva kan skje? Hva er risikobildet? Hvilke scenarier må vi forholde oss til? Og hva kan vi gjøre for å forebygge? I tillegg så er det jo da mulighet for å hente ut til og med en gevinst ved å planlegge bedre. Du kan jo for eksempel tenke deg hvis du har ansvar for innkjøp av is foran sommeren, og du vet at det er varslet en kald og våt sommer, så vil du kanskje spare litt på, holde litt igjen på innkjøp av is, og kanskje heller kjøpe mer poteter eller noe sånt, som folk kan lage inne. Og dermed så kan du da hente ut en gevinst hvis du er innenfor næringslivet. Litt om bakgrunnen for hvorfor vi gjør dette akkurat nå. Vi har forsket veldig mye på klimaendringer og for ulike typer klimavarsling. Og parallelt med at vi har holdt på med dette her, så har det skjedd en slags revolusjon innenfor varsling. Og denne figuren her, den er ment å illustrere hvordan sikkerheten på et tredagers varsel, altså det du får når du går inn på Yr og ser på varslet tre dager frem i tid, hvor mye kvaliteten på det har økt de siste årene. Ikke så veldig mye, det har egentlig vært ganske sikkert en god stund, men hvis vi ser på fem dagers varslet, så har det gått fra å være ganske usikkert tilbake på 80-tallet, til å bli nesten like sikkert som tredagers varsle nå for tiden. Og hvis vi da ser videre på 7- og 10-dagers varsle, så er det fremdeles en del igjen å hente, særlig på 10-dagers varsle. Og likevel, så i det senteret som vi starter opp nå, som Johnny nevnte i sted, Climate Futures, så er det nettopp varsling fra 10 dager og frem til flere år frem i tid at vi ønsker å gjøre. Så hvordan kan vi gjøre det når det er såpass lav sikkerhet eller høy usikkerhet? Jo, da må vi nettopp synliggjøre denne usikkerheten, og vi må i stedet for å varsle vær og si at neste tirsdag klokken ett så kommer det til å regne, så må vi si noe om at neste uke så er det sannsynlig at det blir mye mer regn enn normalt eller mindre regn enn normalt for eksempel. Så det vi gjør innenfor klimavarsling er at vi bruker de verktøyene som heter værvarslingsmodeller eller klimamodeller. Alt dette er egentlig bare dataprogrammer som deler verden opp i sånne små bokser, og så regner den ut hvordan været vil utvikle seg fremover i tid. Og de brukes da blant annet til å varsle temperatur og nedbør, sånn som man er vant til å se på værkartet på TV for eksempel. Det som jeg viser her på toppen her, det er da et varsel for temperaturen i november i år, som vi ga ut i oktober. Og nå er vi snart i slutten av november. Og skulle du sikkert forklart det også, ja, at vi ser Norge helt i toppen, her ligger inne i en sånn rødt belte, som betyr at det var varslet at det skulle bli mildere enn normalt. Og det har det jo, som veldig mange kan skrive under på, blitt. Veldig mild november i forhold til det som er vanlig. Men vi vet jo at usikkerheten er stor når man går mer enn 10 dager frem i tid.
Så det vi gjør, det at vi tar ikke ett sånt varsel, men vi lager hundrevis av sånne varsler ved å variere litt på den modellen vår, sånn at disse varslene blir ulike, men i og for seg er de like sannsynlige hver en av de. Så det umulig for oss å si om det varsel nummer 31 eller 67 som slår til her. Kanskje ingen av de slår til. Så derfor må vi bygge statistikk basert på alle disse ulike scenariene. Så det vi gjør, det at vi kombinerer det med historiske målinger. Her en graf som viser temperaturen, hvordan den har variert i Bergen gjennom ett år. Det ikke noe viktig å se på det, bare for å illustrere at vi bruker historiske målinger. Slår disse sammen med varslene, så får vi ut en sannsynlighetsfordeling som Steven var inne på. Og skal ikke gå i noen detaljer der, bortsett fra å si at ut fra den så kan vi plukke sannsynligheter for ulike scenarier. Vi jobber sammen med folk innenfor landbruk. I 2018 så var det en veldig alvorlig tørke, som jeg har nevnt. Hadde man ikke visst det på forhånd, så kunne man ha gjort noen tiltak. Man kunne ikke fått vekk alle effektene eller konsekvensene av denne tørken, men man kunne gjort en del forebyggende tiltak. Og hadde man visst at året etterpå så fikk man en kjempeavling på Østlandet, så kunne man kanskje gjort noe for å få den avlingen til å bli enda bedre ved å planlegge. Så kort og godt så bedre varsling av positiv og negativ klimarisiko kan gi store gevinster i landbruket og også innenfor for eksempel forsikring. Vi hadde et eksempel, vi jobbet sammen med Trygg Forsikring, og i 2018, og det er da samme året som den ekstreme tørken var, så var det en veldig lang og kald vinter og mye snø i fjellet, og det så ut at det kunne gå skikkelig gale på Østlandet. Hvis smeltingen om våren kom litt sent, og det var mye snø i fjellet, og det kanskje kom litt regn opp og til, så kunne det bli en kjempeflom. Og det varslet Trygg om, og ga beskjed til alle kundene sine på Østlandet. Det er åpenbart at bedre forebygging kan gi både gevinster og forhindre skade. Innenfor vannkraft, så igjen tilbake til 2018, det var et veldig ekstremt år. Det var en veldig tørr sommer, og så kom det en utrolig våt høst her på Vestlandet som fylte opp magasinene til kraftprodusentene. Men likevel gjennom den vinteren der, så var det veldig høye kraftpriser. Hvis man vet om sånne ting til dette på forhånd, så kan man regulere kanskje litt bedre hvordan man tømmer ut av magasinene, og hvor mye man selger ut av Norge også, av vannkraften. Kanskje kan vi erstatte kullkraft i Europa. Vi kan i hvert fall kanskje få litt jevnere strømpriser ved å planlegge bedre. Og til slutt, innenfor shipping, så samarbeider vi med flere partnere for å prøve å planlegge disse rutene. Det kan ta opp til 30 dager det, fra et skip seiler ut til det kommer i havn igjen. Og ved å planlegge bedre, så kan man unngå sånne ting som motvind og ekstrem vær, høye bølger, og dermed få ned drivstoffskostnadene og også de negative miljøkonsekvensene av et høyt drivstoffforbruk. Så de som samarbeider i dette nye senteret, de står listet her. De fordeler seg ut på innenfor bærekraftig matproduksjon, motstandsdyktige samfunn, fornybar energi og smart shipping. Altså alle disse fire sektorene som jeg nevnte tidligere. Og dette er et samarbeid som skal pågå i 8 år, og som inkluderer da blant annet 3 av partnerne i Bjerknes senter. Så dette springer til de grader ut av den forskningsaktiviteten som er gjort i Bjerknes senteret de siste 20 årene. Det vi ønsker å oppnå er jo selvfølgelig nye metoder og bedre verktøy, slik at vi kan håndtere klimarisiko på en bedre måte. Og da å gjøre samfunnet vårt bedre tilpasset til ekstremvær og klimaendringer. Det kan ha enormt positive effekter ved å være bedre forberedt. Det kan spare menneskeliv og ikke minst store summer og også miljøkonsekvenser. Så ønsker vi også, som er litt nytenkning for oss her på Bjerknes senteret, vi ønsker å dyrke frem entreprenørskap. Vi vet at Storm Geo for eksempel er et selskap som har vokst seg stort på værvarsling. Vi ser her at det er veldig mange muligheter, så vi ønsker å stimulere til dette og håper å kunne skape mange nye jobber innenfor dette feltet i årene som kommer også. Tusen takk for meg.